Velkommen tilbake til en litt spesiell episode av Replay. Vi lovte dere 6 episoder, men her har vi en blooper-episode som blitt episode 7. Ja. Fordi det har skjedd så mye morsomt på kamera. Vi har en tendens til å fucke opp veldig mye, og vi har lyst til å vise dere. Det ikke så veldig lang episode, men jeg håper dere koser dere. Så husk at du deler den gjerne med dine venner, spesielt hvis du har et veldig morsomt øyeblikk. Kommenter der nede! Ha det! Vi tar med deg. Yeah! Daniel? Du skal fortelle meg nå hva som spesielt med det. Og jeg vet jo, men vi skal fortelle det senere. Så et flerspillerspill. Spill. Ja. Banen lager seg selv ved at du bare trykker do it. Do it. Fordi jeg har spilt. Jeg klarer ikke. Don't worry about it. Blablabla. I dag tenkte jeg prate litt om klokka mi. Den veldig fancy. Jeg liker den veldig godt. Jeg kan spille spill på den. Nettan. Among the sleep. Sleep. Slipp! Det fungerer. Nei, altså. Jo, altså. Nei. Beep. Så videre. Hvis League of Legends en stor greie, tydeligvis. Ja. 65 millioner spillere worldwide. Jeg ikke en del av det. Intro. Snakk. Åh, nei. Den må ta bort. Jeg forsvant i posten. Jeg forsvant i posten. Hesh! Hesh! Og du ser reaksjonen til et ekle til et ekte publikum. Til et ekle publikum. Yep! Jeg vet ikke om de gjør det, men det hadde vært kos. De nevnte det i trærne, eller? Gjorde det? Ja. Kønner du? Det neste vi har lyst til å nevne Er det på? Replay! Yay! Hva gjør vi i dag, jeg glover? Wow, det var den korteste introen i historien. Du har den korteste introen i historien. Kjør rest på saken. Jeg må ta den på ny uten. Og så bare, hei også! Nå Sony plutselig blitt japansk. Nei, gjør det. Nei, gjør det. Yeah!